Thank you.
Thank you.
Thank you.
Er det strøm, er det noen som bruker, er det noen noe strøm i den? Håkon, når tredje sikker er bra, så tenk litt å dekke ut. Den ledningen der. Løp litt på den. Kjempe! Du kan ikke bare stjære den hvis den tom, hvis ingen bruker den. Pero,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Felix, hvor mye er det igjen?